Game. Nos come back to Game. Nos come finna ei gullgruva. Hvordan vi skal gjøre det, det vet jeg ikke. Men vi skal gå denne veien. Her rideveien, og jeg kom ned, jeg slo meg i hovedet, men jeg kom ned, der må vi gjøre et eller annet med den veien. For der var det ikke høyt nok. Skal vi se om det høyt nok her, om jeg slår hodet mitt der også? Nei. Det bare den ene plassen. Ok. Opp her med seg. Og så hoppe. Kan du hoppe, du? Egentlig ikke. Kom og se. Sånn. Du kan ikke gå gjennom heller. Hvor skal vi ta for deg gjennom her? Skal vi se. Hvorfor kan ikke esel hoppe? Vi går rundt. Vi kan det også med. Det kan vi ikke. Der hoppet han. Ok. Der hoppet han, ja. Da drar vi imot steder hvor der ifølge min hukommelse skal befinne seg huler. Og esle har vi med fordi at den har kister på ryggen som vi kan ha ting oppi. Og så må vi komme oss vekk ifra alle fjellene, for der er det ikke gull. Så derfor så må vi ri et lite stykke. Dette kan virkelig være a shot in the dark. Og det er lenge siden vi har vært her også. Men det ser nok så likt ut, for det hermetiseres disse stedene når ikke det er noen der. Det vokser ikke noe, og det kommer ikke noen nye skapninger, og det... Hallo? Der var du, ja. Så kommer vi sikkert frem til en eller annen vanvittig kule ravine eller noe, hvor det er gull. For nå kommer under... Der kommer et sted med skog, og et sted med sletter, og da skal det være mulig å grave seg ned og finne ting. Skal vi se, her var det crafting table på begge sider av elva, det er lurt. Å ja, det gamle vandrerbu, men ingenting huler her. Vel litt. Det er ikke hula, men det går an å grave seg langt ned der. Skal jeg gidde å gjøre det? Ja, det skal jeg nok, skal vi se. For det er ikke fjell det, så hvis har jeg vært nede, jeg tror. Skal vi se. Jeg har ingenting å binde dette eselet med. Så det må vi bare prøve å få inn her. Vel, esel. Du kan gå inn der. Jeg skulle hatt noe å binde deg med. Det var en tabbe. Men ikke gå noe sted. Ok? Han gjør ikke det, han. Eselet gjør ikke det. Her har jeg vært før og lagt igjen en masse med iron. Sånn. Og her nede har jeg gravd eller et eller annet. Nei, det passer godt det. For da kan vi ta og kaste oss ned i jorden og se om vi finner gull. Da gjør vi det på denne måten her. Og nå har jeg snart så mye... Ja, jeg vet det. Nå har jeg snart så mye jern at jeg kan... lage jernhakker nesten hva tid som helst. For jeg hadde ikke jern med meg da jeg drog. Jeg tror det høres ut som en endemann nedi her.
jeg egentlig hadde tenkt å gjøre, var jo faktisk å lage meg en ny rustning, for den jeg har er ganske slitt. Ja. Ok. Hva gjør vi nå? Vi tar et steg til siden, og et steg til siden. Og der var det en aldri så liten sånn en. Han må bare pile buet til. Han har gått sin vei igjen. Ok. Nei, det har han ikke. Han er rett unna her. Kom frem. Det går ikke an å skyte at de ser rett under beina dine heller. Vi får hugga litt og se om han kommer frem. Så sprenger han meg vel antagelig ned. Så er hele turen over. Skal vi se. Det var det også en. Ja. Dette var litt vanskelig. Det var vanskelig å komme ned her. Tror jeg vil gå ned en annen plass. Skal vi se. Vi går bort ved der. Da får vi kull også. Kull er flott. Oi, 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 oi. Hva var det for noe teis? Han røyk. Ikke gull. Endemann, ikke se på han. Jeg har ikke tid til å tulle med endermennene nå. Sånn, skal vi se. Jeg har tid å tulle med både kull og jern. Men så må vi ned her og se, for det er her nede de hele gjengen var. Så vi må ha flere fakler også. Fine start, ingenting gull. Og det var gull vi skulle ha her. Kan vi se, den veien er, det er høyre siden, for nå er vi på vei ned igjen. Ok. Her kommer, så der skal det stå en. Så skal vi lage sånn. Hvem er det her? Følg med, Ariel. Bygjern. Lite kull, men vi er antagelig alt for høyt oppe til å finne gull. Alt for høyt oppe. Ikke går det an å bytte jern i gull heller. Har jeg gått inn her? Nei. Vil jeg gå inn her? Nei. Der nede er hålet. Men det var tungvint. Jeg tror at vi sier at jeg har glemt hvor jeg kom hen. Det var her jeg gikk, og der ender man. Han går med fra igjen. Så var det ned her, og så var det egentlig bort her.
Og så var det noe der, og det var de som med. Sånn, det var han. Det var han. Dette er alt for høyt oppe til å... Til at det er gull jeg redder. Kan du se? Det er en brod med vann i hvert fall. Men ei tungvinte hula. Ok, jeg tror vi skal finne en ordentlig ravine heller, og så går vi ned igjen denne veien, og så går vi bort her, og så går vi opp der. Sånn. Og så lager vi oss noen ordentlige redskaper, og så skal vi dra videre neste gang på en og så var det natt. Sånn. Så skal vi opp og sjekke at det er sleder. Det var veldig dumt å dra og gå med et esel uten å ha noe å binde det fast med. Det mener jeg. Og det er veldig dumt å komme opp etter det har vært natt uten å ha sett seg an. For her var det jo tjukt med. Stakkars esel har vært der oppe alene med alle de der det. Og til og med han også. Vi rir videre. Ok, vi kan ikke være her. Det vil si, vi kan være her, men det var en vanskelig tilgjengelig ting. Det var en tungvint plass. Og jeg tror at det er ganske digre raviner når vi bare har fått ridd oss et lite stykke til. Så da kom vi bort her og det kan jeg jo huske at den har vært før. Men jeg kan ikke huske hvor det var hålen i jorda var henne. Vel, det var et hål i jorda, men det er World Hole. Det er noe helt annet. Så nærmer vi oss muligens sumpen. Yes. Og her var det heller ikke noen. Her var det World Holds. Men de teller ikke. Skal vi se. Nå skal vi virkelig se. Her er nødt til å være et eller annet. Dette er stedet vi skal stanse. Her tror jeg det var hester også i gamle dager når jeg var det siste, så her har jeg ikke engang lagt ferdig veien. Ikke ordentlig, jeg har dårlige tid når jeg gikk forbi, eller vet. Regnet som et litt kjedelig sted. Men før vi går inn i skogen, så må det vel finne seg hula et eller annet sted der. Kan vi se. Hoppla med en dunk. Opp her. Ok. Det er fjell. De liker jeg ikke. Da må vi grave borti her en plass. Borti her en plass skal vi grave etter gull. Her borte en plass skal vi grave etter gull. Og... Den plassen var ikke lett å finne, for det er ikke ofte en kan gå så langt uten å finne antydning til huler. Men det har vi altså gjort her. Vel, da får jeg grave meg ned. Da sier vi at det er nok det. Det er nok for denne gang. Så må jeg tenke meg om.